Du har jo både beis, dekkbeis og maling. En beis er transparent, mens en dekkbeis og en maling ser relativt like ut. Maling, som du ser her, er jo ikke så veldig forskjellig utseende fra en dekkbeis, men det er allikevel en tykkere film enn dekkbeis har, og vil derfor gi en mye bedre beskyttelse for treverket og holde mye lenger, inntil dobbelt så lenge som en dekkbeis. Og maling er dyrere, men i det lange løp så vil det lønne seg. Dekkbeis er ganske lik maling i utseende, men det har en tynnere film, så strukturen kommer kanskje noe bedre frem. Men samtidig så har den ikke de egenskapene som en maling har, fordi den er tynnere. Så det vil ikke vare like lenge som en maling. Derfor velger folk heller maling nå. En beis er jo da en transparent behandling, sånn som her. Du ser i forhold til dekkbeisen, så syns jo treverket gjennom, sånn at du får se kvister og fargespill og åringer i treverket. Det gjør du jo ikke her. Så du får en mye kortere holdbarhet med en beis. Beis er veldig vanlig å bruke på hytter på fjellet, for eksempel. Fordi det gir et koselig hyttete uttrykk og glir godt inn i omgivelsene. Ser veldig naturlig ut. En beis holder fra 3 til 6 år, avhengig av hvor det beises. Her ser du 1 strøk, og her har du 2. Du skal alltid ta 2 strøk på første omgang. Og neste gang du skal beise igjen, hvis du ikke vil ha det mørkere enn dette og beholde utseendet, så kan du bruke en vedlikeholdsbeis. Det vil da si at du påfører en beis som ikke har så mye pigmenter, så du vil ikke gjøre fargen noe mer intens eller dypere, men du vil påføre et beskyttende nytt strøk. Som du ser, så er det veldig mange ting å tenke på. Kom til oss i Maxbo, så hjelper vi deg i gang.